Nå er det høst, månedsskiftet, august-september, og vi er i nøtteskogen. Masse nøtter, altså. Nå er det om å gjøre og plukke nøttene, for nå er det, nå de løsner, jeg vet du, fra hamsen. Her, sånn at de detter ut av hamsen. Skal vi se? Ja, får vi noe ut av hamsen? Ja, der ser du. Der løsner den der. Oi, der spratt den ut. Der da. Masse nøtter altså. Se hvor mye nøtter der. Og så kjempegode. Norske hasselnøtter altså. De henger på trærne. Og gode er de. Yes. Det folk ikke plukker, jeg skjønner ikke. Det er bare ekorn og nøttekråka og nøtteskrika som vil ha disse her. Og jeg da.